Her har vi da fronten på Anne Ankers hus. Så har det vært og gått en runde her. Mikael og Anne Ankers hus er Saksils gård. Har du ikke med deg overtrekket ditt? La du det i bilen? Her har vi familien Ankers kjøkkenhave. Her står det fra haven her nord for Ankers hus, var det omkring år 1900 fri utsikt over heden, ja. Marehamn, små klitter og åpne vidder preget området. Ja, her står det kjøkkenhagen til Anker, Anne Anker. Jeg har vært inne og tittet i huset henne, som, eller dere familien Anker, som var et museum. Det er også en stor inngang til huset som står ikke noe plakat her, men det er det store området i huset. Det er utgangen fra hovedstua da vi var i stedet. Så den var full utgang rett fra stua rett ut i hagen. Og her er det små dører ut fra de forskjellige avdelingene her også. Vi er i Ankers hus i på Skagen i Danmark. Her er inne i atelieret hennes. Stort fint takvindu, så her var det mye lys inn. Thank you.
litt av en ovn det her. Jeg spørte om hun ville stå til et bilde, men jeg skal lage mat til et bilde, men hun vil ikke. Ja. Se her, ja. Byggens har gått. Så er det en sånn en ekstra her også. Ja, jeg ser det bak der, ja. Ja. Så her er rosiner. Serviset. Ja. Serviset til Anker. Jeg mener det stod at det ikke var noe navn på det. Du la i mat. Ja. I stedet for noen mat skal ta bilen. Det hadde litt sånn nøytrollet her. Ja, der skal I ikke så lidt længere. I skal igennem gågaden, og når den skal gå almindelig vej, så er det 300-400 meter, så kommer man på højre hånd, så kan I slet ikke undgå at se. Ja, det er godt. God fornøjelse. Så hjem der, ja. Ja.